La meg starte med å takke for en interessant debatt, som jeg i likhet med andre mener tydeliggjør en del forskjeller i politikken. Men la meg svare på noen av de problemstillingene som tas opp. Det første til Tybring-Gjedde i forhold til Statens pensjonsfond utland. Så mener jeg at det er helt riktig og nødvendig å spare i Statens pensjonsfond utland, og vi bør spare mer. Oljeinntektene er en formue som konverteres fra olje og til kapital, og den skal komme flere generasjoner til gode. Derfor er handlingsregelen både riktig og nødvendig. Så i forhold til SVs åpenbart behov for å finne ut hvorfor har egentlig Høyre så sterkt engasjement i forhold til privatsparing. Og så kommer det opp en masse ideer om at vi skal tilgodese de rike og så videre. Jeg vil kanskje anbefale representantene av og til lytte til hva som sies. For jeg snakket om å fremme positive verdier i samfunnet. Jeg mener at sparing fremmer personlig ansvar, nøkternhet, langsiktighet og fremmer maktspredning i samfunnet. Det er de verdiene jeg er opptatt av å fremme, og ikke nødvendigvis hvor mye penger dette dreier seg i kroner og øre. Ellers så konstaterer jeg med glede at vi kan være uenige med Per Olaf Lundteigen om mye, men vi er åpenbart enige om viktigheten av å stimulere til boligsparing for ungdom. Jeg registrerer også at de tre regjeringspartiene er veldig deskriptive i debatten. Man beskriver hvordan situasjonen er, og i veldig liten grad gir uttrykk for hvordan man mener at det bør være. Det kan jo være et uttrykk for at man er tilfreds med situasjonen. At man bare konstaterer at i Norge er det helt naturlig at vi sparer mindre, og så viser man til velferdsmodellen vår, og til at vi sparer mye i bolig, og så konkluderer man med at det er helt naturlig at vi i Norge sparer mindre. Ja, det er kanskje ikke så rart at vi i Norge sparer mindre, men så er jo spørsmålet tilbake til oss som politikere, er vi tilfreds med en slik situasjon? Eller mener vi at i et overflodssamfunn som det norske, så bør vi også som politikere motivere husholdningene, familiene og enkeltmennesker til å spare mer? Jeg mener det siste. Det er kanskje ikke nødvendigvis et liberalistisk utgangspunkt, men det er et konservativt utgangspunkt. At det er noen verdier det er viktig å motivere til i samfunnet vårt, og da er sparing noe som er positivt, fordi at det fremmer det personlige ansvaret. Og så kan man da like eller ikke like virkemidlet, men skattestimulans vil være et virkemiddel for å få dette til, i tillegg til hvilke signaler vi gir som politikere. Det er klart at hvis finansministeren og ledende politikere står og sier at det er helt naturlig at vi sparer mindre, staten kommer til å dekke opp alt, ja, så blir det heller ikke noe mer privat sparing. Vi bør som politikere også vise et lederansvar og også motivere folk til å spare mer.